Victoria Winge ble for alvor kjent som skuespiller etter hennes tolkning av rollefiguren Solveig Jonsrud i storfilmen Max Manus. I dag er hun en av 100 kjendiser som har samlet seg et felles opprop mot pelsnæringen. For det første synes jeg det er rart at det fortsatt er lov med pelsoppdrett på den måten som det føres i dag, og i det hele tatt, så jeg føler ikke vi trenger det. Det er bilder som dette som har fått flere og flere kjendiser til å tilkjennegi sin motstand mot pels. Aksjonen som ledes av NOAH håper å verve enda flere kjente fjes. Målet er å få innført et totalforbud mot pelsoppdrett i Norge. Det vi ønsker med å gå ut med 100 kjendiser mot pels, er jo å vise at motstand mot pelsdyroppdrett er massiv og har stor bredde. Men i pelsdyrnæringen er de ganske oppgitt over at så mange er med på en aksjon som de selv hevder baserer seg på myter, misforståelser og faktafeil. Vi står for et annet standpunkt. Vi mener at vi har et kjempeflott produkt der man tar vare på avfall fra slakteri, fra fiskeri, og skaper egentlig gull av gråstein. Så vår oppfatning er forskjellig. Etter andreplassen i programmet X-Faktor er Atle Pettersen en av nykommerne på den norske kjendisarenaen. Han tror tiden for pels er forbi. Da vi har jo mange tilhengere, og det er mange som på en måte støtter opp under det vi mener. Så det at vi bruker vår stemme tror jeg kan hjelpe til å treffe veldig, veldig mange flere.